blåmandag fra den blinde ku. Kjempegod, fyldig norsk blåmuggost. I dag skal jeg bruke den sammen med toast med dadler. Og osten blir jo mye bedre hvis du klarer å romtemperere den litt først. På toppen bruker jeg honning og valnøtt. Sødme sammen med denne osten som litt salt kjempegodt. Veldig god dessertost og kjempegod på ostefat. Velkommen.